Velkommen til Trondheim og Erfaringskompetanses 3 dager lange konferanse. I 2 dager inviterer vi til en nasjonal erfaringskonferanse der vi tar opp store spørsmål som oss mennesker imellom og tjenester på brukernes arena. Men allerede i dag kunne vi glede oss over å åpne dørene for den internasjonale forskningskonferansen her på Royal Garden Hotel. Førstemann ut fra forskningskonferansen var Barry Duncan, som tok opp temaet brukermedvirkning i behandling og hva som skiller de beste behandlerne fra resten for å oppnå gode resultater og endring hos brukeren. Vi har redigert foredraget hans om hva som skiller de beste behandlerne fra resten, og hvordan sette klienten i førersetet. So, what separates the best from the rest? Those providers that are actively engaging the users' resources, resiliencies, and strengths, that bring them as a full and active partner in the process. Those providers who form strong alliances with users, that do see them as true collaborators in the endeavor of change. Those providers who use feedback to monitor whether or not their clients are responding. All of these things are what separate the very good providers from the ones that are average and lower. And of course, whenever you involve the participant in the process, whenever you engage them in their own endeavors of change, they're far more likely to benefit from the services. And of course, the outcome and the session rating scale are ways to do that. Thank you very much. Appreciate your attention.